velkommen, jeg sier til deg. Vil du være sammen med meg? Her i portveien 2 kan vi bygge og bo. Her er fint, kan du tro, her i portveien 2. En hage med busker og bær, en flaggstang og spennende trær. Her i portveien 2 skal vi bygge og bo. Det blir gøy, kan du tro, her i portveien 2. Bak porten i portveien 2 skjer det alltid noe fint, kan du tro. Ja, i portveien 2 vil vi bygge og bo. Ja, i portveien 2 vil vi bo.